Ok, nå kommer det største utfordringen. Møte mesteren Cynthia. Du kjenner først Spirit 2. Så det vil være veldig tøft, for jeg har bare 5 Pokémon med meg, og jeg har ikke noen revive, så jeg må være veldig forsiktig. Ok, hans første Pokémon, det en Spirit 2. Den har ikke noen svakheter, så da må jeg være forsiktig. Da har vi Waterfall. Effektivt, da. Ok, Waterfall igjen. Jeg sparer Surf senere. Åh, dæven, Grugle hit! Kult! Og flinsa! Nå vet jeg at, hvis jeg gir Spirit Pump Full Restore. Jep! Dette er riktig. Heck. Ja, det går. Dark Falls. Ok. Waterfall. Altså, Cody det sterkeste Pokémon vi har siden han en sånn type. Ok, Dark Falls igjen. Ok, nå det... Surf! Yes! Det Spirit 2 ute. Den siste Pokémon, det en guard... Oi, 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 ok, ok! Hun sender ut Guardjump allerede! Hennes sterke supporter! Ok, Boomerman, du ute! Oi, oi, oi! Det var uovervekkende! Velge guardjump neste! Ok! Blue Dragon Pulse! Nei, nei, faen! Hva? Det ble vanskelig enn jeg trodde! Nei, ikke kødd da! Fucking Blue Dragon Pulse engang! Ok, Dust! Ok. Blizzard! Nei! Nei, no, nei, nei, nei! Nå fikk jeg flamethrower! Nei! Åh ja, nå ble det! Blizzard! Ja, fulltreffer! Fulltreffer! Åh, herregud! Wow! Yes! Guardjump ut allerede! Wow! Haha! Kult! Kult! Jeg slo Guardjump allerede! Ok, nå sender vi ut Lucario! Ok. La oss se. Jeg må tenke. Jeg må tenke på hva jeg skal velge ut. Ja! Vi sa en Cold Combat. Kom igjen! Åh, nesten ute! Ok! Power Sphere? Nei, det ikke så effektivt mot stjerten i det hele tatt. Eller ikke? Are you kidding me? Oh! Dust! Okay, we can restore with the card. Okay.
dig da. Nei, Stone Edge! Åh, flott! Så skulle du ha brukt det. Skulle du ha brukt dig fra starten av. Åh, herregud, det for vanskelig. Ok. Cody! Drill Peck! Or Sphere Rattle. Åh, jeg taper uansett. Jeg taper, jeg taper, jeg taper! Jeg har ikke en sjanse. Jeg har ikke en sjanse. Nei, jeg har tapt. Min pokken ikke så sterke nok. Jeg er nødt til å trede enda mer. Jeg ser hvor mye penger jeg har nå. Jeg har nok, så jeg får bare kjøpe... Mest revive. Det er forskjellige shards som jeg ikke har fått bruk for. Poison Barb, det vil jeg ikke ha. Oldstone vil jeg ikke ha. Hard Skill, det vil jeg ikke ha. Red Shard, nei. Dragon Fang. And Dragon Fang? Det kan jeg vente, det kan jeg gi til, Blue Man, som kan Dragon Pulse. Moonstone tenker jeg ikke. Thunderstone kanskje? Nei, Thunderstone kan jeg selge. Medisiner tenker jeg ikke å selge i det hele tatt. Dragon Pulse, jeg vet ikke. Og skal jeg selge noe bær som jeg ikke tenker i? Jeg tenker bare å selge de bærene, jeg tenker dem ikke. Jersey, Pokedoll, ja,
potions. Ah, yeah. Okay. Ser ut som ikke alle valgene å kjempe på kjempegjennom en liten fort en gang til. Men de trenger ikke å ta opp. Så nå det bare å prøve en gang til. Kjempe med de four uten problemer. Jeg sier bare tusen takk for meg for denne gang. Og så skal vi prøve å slå oss ta utfordret Cynthia igjen. Så vi kan prøve å vinne denne gangen. Tusen for meg, og så ses vi til neste gang. Ha det!